Ja, hallo og velkommen tilbake til den tredje etappen av Tropicover 2016. Da ser vi da at Rutland går ut i denne her meget velkjente masterzonen, altså den neutrale zonen på etappene. Vi ser jo nå det at Mats og Cornelius passerte oss litt igjen lengre bak i feltet. Og så har det jo da ikke vært noen spesielle endringer i sammendraget. Simon har fremdeles den gule trøya, Høie og Stiger fremdeles på andreplass. Så er det da Sander som leder den hvite ungdomskonkurransen. Vi ser nå det at det er Philip som ligger foran, samme gjør Sander. Sivert ligger ute høyre i bildet i den grønne trøya som han har på lån fra Høyås. Synes man har en liten dialog med Høyås, og det er også Sivert Leik. Slutt han ut på siden der. Det er bra som humøret er på topp, rytterne virker fornøyde. Vi ser også at Sander og Philip har en liten prat foran der. Mine forventninger til etappen her er jo kanskje det at Høyås prøver å angripe litt på den gule trøya. Skal han gjøre det, så er dette etappen å gjøre det på. Det er liksom den siste sjansen egentlig Høyås har til å gjøre noe i dette kuperte terrenget, vil jeg tenke meg. Så er det klart en bakketempo på neste etappen, den vil også være avgjørende. Det er også en flat tempo nede i Kovitalen, så er det klart ingenting jeg har gjort. Men i forhold til litt hva slags krefter man kan ha, så er dette etappen å gjøre på. Han må offre krefter nå mens han har det, fordi utover på neste etappen så begynner forrytter å bli sliten. De er ikke slik lett å ta like store tidsdifferanser, så det blir en spennende etappe. Kanskje også Mats Norseth prøver seg litt grann. Prøve å ta klatretrøya. Philip prøver også å prøve å gjøre noe. Skal han gjøre noe, så er det vanskelig å gjøre det. Sivert kommer med noen kloke ord. Og da ser jeg også at masteren går. Cornelius ligger litt bak på halen her. Det er ikke den beste plasseringen å ha inn eller ut av denne neutrale zonen. Så Simon ligger faktisk veldig langt bak nå. Simon ligger jo nest bakerst. Det Cornelius burde gjøre her er jo egentlig å legge seg inn på hjulet til Simon. Cornelius er jo som sagt første gang sykletur for Cobber, så det er klart det er mye å lære. Så jeg ser at Cornelius sliter litt allerede nå. Det er ikke første år, han er jo så klart yngste feltet, så det er jo ingen overraskelse heller akkurat. Men det er utrolig bra kjørt av Cornelius, han kjører veldig bra til at det er hans første tur for Cobber. Men Simon, hvorfor ligger han så langt bak? Det er vel nå kanskje det som er litt spennende da, at han ligger så langt bak. Han får sitte en luke opp til Philip, og så ligger Philip også, ligger også veldig langt bak, samme gjør Mats. Nå er, hvorfor ligger altså nummer 1 og 3 i sammendraget? Så å si, ja, de ligger langt bak nå. Sander og Cornelius, Sander også falt da, ja, der ligger Sander og Cornelius på hjul, kommer det sikkert å samarbeide litt, og komme seg opp igjen. Nei, Sander og Cornelius kjemper om ungdomstrøya, begge de to, så de to har kanskje litt mer intern konkurranse mellom seg. Det er ikke noe behov for at de henger med i hovedfeltet, fordi at de har jo egentlig ingenting. Det er vanskelig for en 10-åring å slå en 15-åring i sammenlagt uansett, så de kjemper med bare de to om seg, eller Sander og Cornelius kjemper bare om ungdomstrøya mellom seg. Da ser vi at det er poengspurt. Sivert skal prøve å slå Høyås, men Høyås ser ut til å ta denne spurten litt greit. Hva skjedde med Sivert der? Der så Høyås så ut til å ta spurten ganske greit. Sivert virker litt forbanna faktisk. Kan det ha skjedd noe som vi ikke fikk sett på kamera? Nå ble jeg litt nysgjerrig på hva det var som skjedde der. Kan det tyde på kanskje Norseth hindret? Jeg hørte ikke helt hva Sivert sa der, men det kan virke som at Norseth hindret Sivert på en eller annen måte i spurten der, ettersom han slår litt opptrekk for Høyås. Men det er ikke så veldig lett å si akkurat nå. Vi ser også det at Simon Philip har kommet seg opp igjen. Mats ligger der han skal ligge. Ja, da samler seg etter han her nå igjen. Simon ligger i hvert fall der han skal ligge nå. Utrolig bra. For en plassering på Simon, han lå bakerst, kommer så ligger han faktisk utrolig bra plassert. Det er veldig god plassering av Simon, det er faktisk Norseth eller Ritterik. Det er fantastisk, Norseth er en veldig aggressiv rytter, og det er bra at han kjører på, tar litt flere sjanser. Han skal vel prøve å ta klatretrøya, kan tenke meg, og det er bra at han Norseth skal ha skryt for det han gjør her nå. Altså, han legger innsats i dette her, han kjører på, prøver å rykke litt, det skaper spenning i rittet. Det er veldig bra kjørt av Norseth. Vi får se om han klarer å holde unna. Nå ligger det tross alt en stor gruppe bak og jager den. Nå ser det ut som Norseth faktisk har fått det litt. Nå virker det nesten ut som at Norseth stivner litt. Jeg får ikke håpe at han har gjort det da. Hvis vi får noen bilder av rytteren igjen da. Jeg ser at det samler seg bak der igjen nå. Simon ligger foran, Philip på hjul. Så det er ikke en gruppe på 4 rytter bak Norseth. Det er altså da Simon, Høyås, Philip og Mats Fredriksen. Det er altså topp 4 i sammendraget. Så det skal vi se hva som skjer videre nå da. Ser vi også det at Drammen CK er godt representert i dette 5-gruppa her nå. Det er 2 fra Birkebeiner her og 2 fra DCK.
Det er veldig spennende å se hva som kommer til å skje videre nå. Så klart, nå ikke noe å si at de tre ved DSK her. Det interne lag blant utdannene, så det jo det ikke noe samarbeid mellom DSK og utdannene her, for å si det sånn. Det faktisk Simon rykker til her nå. Simon går for klatretrøya, får noen dronebilder. Jeg ser vi så vidt Simon i skogen der, heldigvis bak trærne der, ligger foran. Der Simon. Hvor de andre? Oi da! Ja, nå har jo Simon fått en kjempeluke på å se Betella. En ligger på rundt 10-15 sekunder, det, den kom luka kom utrolig kjapt. Nå, hvor Nordseth? Nordseth har, oi da, Nordseth har kollapset helt. Jeg synes at Holte på vei opp igjen til Nordseth. Virker som Holte prøver å ta igjen Nordseth og komme seg opp igjen til fronten. Men dette var dette et kjempegrep fra Simon. Det er naturligvis Simon kan avgjøre Truffekobra. Hvis han får nå sitt 30 sekunder i mål, så jo egentlig Truffekobra avgjort. For det vanskelig å ta igjen 30 sekunder, siden det en såpass kort tor. Jeg ser så det at Sander ligger og trekker på Cornelius. Cornelius ligger på hjul, sparer krefter, det smart. Men nå det Simon som kjører på her. Han har ikke lang... Nå jeg bare ned i bånd her, snu opp igjen til mål. Så... Dette blir veldig spennende. Jeg tror at Simon tar etappeseieren her nå, at det ganske avgjort. Men det som spennende nå er jo hva som skjer bak i gruppa mellom Høyås, Philip og Mats. Ettersom at de tre kjemper nå om... I hvert fall ballpass. Mats vil opp på pallen. Det har han ikke vært før. Philip vant jo Truffekobber i fjor etter at en god del andreplass er sammenlagt. Høyås fikk andreplass sammenlagt i fjor. Han vil sikkert også opp på førsteplassen her. Det veldig spennende. Det mange muligheter som vi ser her nå da. Fin himmel. Det ikke det vi vil se nå. Det vi vil se nå egentlig gruppa bak Simon. For Simon har såpass god ledelse at det ikke spennende lenger. Vi vil se kampen bak. Her ser vi da at Høyås kommer opp der. Så ja, hvor Erik burde til? Der kommer Philip. Og der Mats. Da gruppa bak Simon ligger da andreplass, tredjeplass, fjerdeplass. Da ser vi selektor rekkefølgen. Simon nummer 1 ligger helt foran. Høyås nummer 2 ligger så nummer 2. Og Philip nummer 3 og Mats nummer 4 har vi sammendraget på rekke og rad. Simon har en god luke. Høyås prøver å komme seg opp igjen. Philip biter seg fast. Mats biter seg fast. Veldig bra kjørt av Høyås. Han kjører sterkt, beklager. Så Sivert har god fart i bakken der. Veldig god teknisk Sivert. Og så er det opp til Simon. Han har en kjempeluke, vet du. Det blir vanskelig for Høyås å kjøre dette her sånn. Og jeg tror, altså det vel egentlig en bombe eller at Simon vinner den toppen også. Ja, altså han kjører veldig bra. Han har vist i form på første toppen. Han kjørte feil. Tok nesten igjen hele luken til Høyås på den første etappen. Han kjørte bra på den etappen, tok etappeseier. Han nå på vei mot sin andre etappeseier i denne turen her. Sykler i gule sammenlagt trøya. Det veldig sterkt kjørt av Simon. Fin frekvens, sitter rett på den nydelige sykkelen sin som han veldig stolt over. Så vi ser da om vi får noen bilder av de bak igjen da. Nei, jeg klarer ikke å se dem der. Jo, jeg ser dem så vidt nede i skjermen der. Men det ingen tvil om at Simon tar denne etappeseieren her nå. Jeg vil egentlig bare gratulere Simon med sin andre etappeseier i denne turen 2016. Han kontrollerer seg inn mot mål. Se hvis han kjemper mot seg selv. Han skal prøve å ta flest mulig sekunder. Så er det klart at det er så veldig bra trening, så han putter litt ekstra i dette draget her nå. Men det som som sagt er spennende er jo kampen bak Simon. Det det vi vil se nå. Vi vil gjerne se hvordan den går bak der. Skal vi se om vi får noen bilder av det da. Simon nok allerede i mål, så det... Så ser vi at der Simon i mål, og da det bare å gratulere han. Så ser vi kampen bak her nå, da. Oi, der har Nordseth og Philip Lillebø kjørt ifra, eller det Høyås og Mats? Det ikke så lett å si med akkurat bildene her sånn, men det virker som at det Mats Fredriksen som kommer bak her nå, så virker det som Philip Lillebø som i mål nå, og så kommer Mats og en forelder like bak der. Ja, så ser vi at Mats... Da vel ingen, det vel faktisk ingen endringer i sammendraget da. Iallfall ikke topp 4. Topp 4 blir. Simon beholder ledelsen sin sammenlagt. Høyås beholder andreplassen sin. Philip beholder ved tredjeplassen sin, og Mats beholder fjerdeplassen sin. Så ser vi da at det faktisk da bilder fra sykkelen til Holte. Han sykler antar kontrollert nå, sparer vel bare kreftene neste etappen og han nå. Ser vi da også Nordstedt er på vei inn mot mål. Hans sjanser i sammendraget nok dessverre over. Samme klatredraget også ser ut som den ryker for Mats i år. Det
Det litt litt mørkt ut for Høyås, nei, for Nordsjøt akkurat nå. Han har vunnet trøyer i ganske mange torer tidligere. Han har et par trøyer. Men i år så er det bare ikke, det er bare ikke året for Nordsjøt dessverre. Så vi ser litt nå også hvordan det går med de andre bak der da. Om vi får noen flere innmål. Så er det litt spennende også da mellom Sander og Cornelius. Cornelius har fortsatt muligheten til å komme opp og ta Sander i sammendraget. Sander har noen sekunder på Cornelius, og så er det også 12. På veien mot mål. Holte kommer i mål da, ja, cirka 2 minutter bak vinneren Simon. Så ser også det at de som kommer i mål deres sykler nedover igjen, holder beina en gang, det lurt det. Viktig å ikke bare legge seg ned. Jeg ser også det at Mats er jo helt skutt, vet du. Mats Fredriksen har gitt alt han har på den etappen her. Fredriksen, han vil virkelig opp på pallen. Han kjører utrolig sterkt. Skjønner at den er sliten etter etappen her, sånn. Men rett og slett å komme seg opp igjen og holde beina litt grann, så du ikke stivner, for det er flere etapper, og det er viktig å ikke stivne imellom. Så ser vi også det at Sivert er veien mot mål, og der er Sivert i mål. Sander har kjørt ifra Cornelius til den der, ser vi ned. Og da får vi vel også noe fotfinish her. Da ser vi at Sander kommer i mål der, og så kommer Cornelius rett bak der igjen. Det er en veldig bra etappe, bra kjørt alle sammen. Her får vi da etapperesultatene. Simon vant med 12 sekunder på Høyås, Philip 14 sekunder bak, og Mats Fredriksen 32 sekunder bak. Sammenlagt ingen endringer. Simon leder fortsatt 15 sekunder tilbake til Høyås, 47 tilbake til Philip. Så ser vi da også det at Sander har ungdomskrøya. Klatretrøya er ledet av Simon Espe foran Anders Høyås, og så poengkonkurransen ledet av Anders Høyås foran Sivert Svanberg. Takk for nå!